synes vi det vakkert at arkitekter, kunsthistorikere, kunstnere, kulturminnevernere i alle avskygninger står sammen om å kjempe for et av landets viktigste kulturminner. Fredrik Torp snakket om å slå en kile inn i regjeringen. Vi har kanskje en kile der allerede. Det er nemlig en minister som er kulturminneminister. Og han kommer fra SV. Og hva heter han? Han heter Erik Solheim. Men til nå har vi ikke sett så mye til at han er kulturminneminister. Vi må få han hjem til Norge. Han må komme ut. Han må ta sitt ansvar for kulturminnene. Og så må han stoppe denne galskapen.